Ja, da det siste mann ut, så jeg skal få lov til å holde det veldig kort. Den trenger jeg. Jeg heter Oskar Honeyman Novotny, og en av grunnleggerne bak Kroloftet forening, eller foreningen Kroloftet. Og jeg også da ansatt som prosess- og prosjektleder for Nesodden kommune innenfor samskaping og medvirkning. Jeg tenkte å bare vise litt av reisen til Kroloftet, som startet i 2014. Og det hele startet egentlig med et spørsmål som jeg har hørt litt grann i dag. Litt sånn, hvor hører håndverk eller tradisjonshåndverk hjemme? Fordi jeg utdannet meg som møbelsnekker og etter hvert møbeldesigner på et veldig sånn praktisk orientert skole i Sverige, som heter HDK Stenneby. Og da jeg flyttet tilbake til Norge, så var det ikke så lett å finne et sted hvor man kunne jobbe som designer og faktisk produsere møbler. Jeg tror kanskje Fellesverkstedet hadde startet akkurat det året jeg flyttet tilbake til Norge. Men i forbindelse med det så begynte jeg å lete litt rundt etter folk å jobbe sammen med, og da traff jeg en som heter Frans Friis. Og så begynte vi å lete etter steder og utøve håndverket vårt, da. Det viste seg å være ganske mangelvare i Oslo. Steder hvor folk kunne både dele på liksom maskiner og arealer, men også liksom finne likesinnede folk som hadde lyst til å dele kunnskap og samarbeide, da. Så vi startet på Bjølsen og fant noen midlertidige lokaler der. Etter hvert så flyttet vi opp til Frysja. Og hele veien så var det en sånn en tankegang om å prøve å liksom øve, liksom bygge opp praksisen sin rundt det man måtte holde på med. I begynnelsen så var det veldig orientert rundt et treverksted, men det kom et keramikkverksted til, og etter hvert så ble det et metallverksted. Og hele veien så var det også et fokus på å ha et godt sosialt samvær. Så var det mye sånn praktiske ting rundt å bygge opp sin enkeltmannsforetak eller sin kreativitet, men også mye lek, da, sånn helt sånn random prosjekter som å lage en badestamp og sette den i Akerselva og få Frysja. Litt forskjellige slides. Men ja, dette var da andre iterasjoner av Kroloftet oppe på Frysja, i gamle sånne bilmekanikerverksteder. De tok vi over helt sånn blankt, eller sånn rått, eller som det er, som det heter. Og merket stor pågang. Og det var rundt denne tiden her som vi begynte å skjønne at okay, men dette, det er mange som har lyst til å holde på med håndverk. Det er ikke så lett å finne steder hvor man kan øve på det. Så da begynte vi å ta kontakt med Sparebankstiftelsen, tror jeg i 2016 eller 2017, og begynte. Apropos det du sa om dialog i forkant av søknader, det var ganske forskjellig fra andre typer støtteordninger, så det er helt fantastisk. På Kroloftet vokste veldig organisk og veldig basert på folkene som strømmet til. Etter hvert så endte vi opp med alt fra på en måte teknologifirmaer til dukkemakere og etter hvert bunadsømfolk, som jeg så et bilde av nå sist. Og rundt 2016, litt om sånn håndverksfunksjon som en sånn samlende faktor. Det er ikke noe som bringer folk sammen på nesten, altså veldig få ting som bringer folk sammen på den måten som håndverk kan gjøre, da. Det å skape noe sammen. Så her har vi pizzafest på 17. mai med båtbygging i bakgrunnen. Hvorfor ikke? Fra 2014 til 2019 så var vi i midlertidige lokaler, fordi det var det eneste som ga økonomisk handlingsrom til å på en måte prøve å feile hele veien.
på sett og vis så liker jeg å tenke på Kroloftet som nesten et sånt håndverksprosess innen stedsutvikling. Det har bare vært prøving og feiling hele veien. Men det jo selvfølgelig kostbart. Men i 2019 så med god hjelp fra en ganske bred arbeidsgruppe så fant vi disse lokalene her på Etterstad og fikk forhandlet oss frem til en langsiktig leieavtale. Og da, hvis dere ikke har vært innom Kroloft enda, så er det er et produksjonshus med fire forskjellige verksteder. Vi har søm og tekstil og møbeltoffisering i øverste etasje. Så har vi et kontorfellesskap, en slags coworking space, i andre etasje. I første etasje så har vi et keramikkverksted. Underetasje 1, som det heter, har det største verkstedet, det opprinnelige verkstedet på Kroloftet, som et treverksted. Den på 400 kvadratmeter, og den litt sånn delt i to, som en sånn prinsipp som vi har hatt for egentlig alle verkstedskonseptene, at vi har areal til profesjonelle møbelsnekkere, primært på treverkstedet, og et areal til hobbyhåndverkere og entusiaster. Og siste og yngste verkstedet er metallverkstedet og smedverkstedet. Der har vi en god del smeder nå. Det er egentlig Kroloftet. Det startet med et spørsmål om hvor jeg og mitt håndverk og et litt sånn nært vennekrets av håndverkere og designere kunne høre hjemme. Nå har vi funnet et fantastisk hjem på Etterstad. Og det er veldig, veldig stor ære til Sparebankstiftelsen som turte å satse på en sånn ganske diffus konsept. Jeg husker første samtalene og første møten som vi hadde med Sparebankstiftelsen oppe på Frisja, så var det litt sånn, hva er det? Det var veldig lite spissa mot et håndverk. Og det er jo da, det føler jeg da, er styrken til Kroloft, det er at det legger til rette for at håndverk og tradisjonshåndverk kan finne nye sammenheng og nye meninger og fornyet nyttesverdi. Jeg tror ikke Kroloft hadde eksistert uten alle de dyktige håndverkerne, for de har jo bokstavlig talt bygget Kroloftet sammen med oss. Så det er det. Og da er det et til prosjekt som jeg begynner med nå, som også er delvis støttet av Sparebankstiftelsen. Det er ikke jeg som har søkt i midlene, det var før meg, men da jeg er ansatt hos Nesodden kommune for å finne ut hvordan vi kan ta noen av de erfaringene fra Kroloftet inn i deres fremtidige by, eller tettstedssentrum. Jeg er forsiktig med å ikke si by på Nesodden, visst nok. Men ja, her skal vi i gang med en gaming, digital håndverk og tradisjonshåndverksarena for barn og unge. For å se om vi kan skape den samme entusiasmen som 95% av barn og unge har for spill, og se om det kan liksom smitte litt over i liksom fantasirommet som jeg har for håndverk. Da. Eller som, ja. Så det er målet med det. Tror egentlig... Nei, ja, det er en til. Fagerstrand, der skal vi også jobbe utifra. Det var noen som nevnte bærekraftsprinsippene. Her husker jeg ikke helt hvem det var, men skal vi nå bærekraftsmålene, så må vi støtte oss på tradisjonshåndverk. I hvert fall hvis vi skal implementere all snakk om sirkulær økonomi og kortkjedeøkonomi og alt dette her. Det er ikke noe bedre verktøy for å oppnå disse målene enn tradisjonshåndverk. Så det er... Nei, fader. Ja, der var det en til, ja. Dette er en veldig fin illustrasjon av en slags fremtidsby, laget av en venn av en venn, som kanskje beskriver litt som en litt sånn... Jeg liker ikke å si utopisk fremtid, fordi jeg mener at dette...
dette nabolaget basert på liksom, menneskelige verdier og skaperkraft er noe som vi burde sikte oss på. Takk for meg.